Leksjon 1. Overvinne vannangst. Jeg synes det er vanskelig å slappe av på dypt vann noen ganger. Jeg skjønner helt. Mange føler seg engstelige på dypt vann. Ja, de fortsetter å fortelle meg at hvis jeg får panikk, vil jeg synke. Det er en vanlig frykt, men det er viktig å holde seg rolig og fokusert. Nøyaktig. Jeg tror det kan hjelpe å lære å kontrollere pusten min. Absolutt. Å praktisere mindfulness kan gjøre en stor forskjell i slike situasjoner. Ja. Jeg ønsker å bygge min tillit til vannet gradvis. Det er en flott tilnærming. Å ta små skritt kan bidra til å lindre frykten. Sikkert. Jeg kan vurdere å ta svømmetimer for å forbedre ferdighetene mine. Leksjon 2. Kontraktsendringer. Jeg vil samle alle endringene og sende deg den reviderte kontrakten for vurdering. Det høres bra ut. Jeg setter pris på din oppmerksomhet på detaljer. Det er viktig å sikre at alt er nøyaktig før du sluttfører. Absolutt. Jeg vil sørge for at vi er på samme side. Når du har gjennomgått den, gi meg beskjed hvis det er behov for ytterligere justeringer. Jeg vil. Det er avgjørende å få det riktig for begge våre interesser. Jeg er overbevist om at vi vil få alt ordnet raskt. Ja. Samarbeid gjør prosessen mye smidigere. La oss sikte på å fullføre det innen slutten av uken. Leksjon 3. Lokale anbefalinger. Jeg hørte at dette stedet er anbefalt av en lokal. Jeg burde definitivt sjekke det ut. Noen spesifikke retter jeg bør prøve? Ja, de sier at sjømaten er fersk og helt deilig. Det høres fristende ut. Jeg elsker å prøve lokale spesialiteter. Jeg tror du kommer til å nyte det veldig godt. Stemningen er også sjarmerende. Perfekt. En hyggelig atmosfære gjør måltidet enda bedre. La oss planlegge å dra denne helgen og gjøre en dag med det. Flott idé. Jeg gleder meg til å smake på det lokale kjøkkenet. Jeg også. Å utforske nye steder er alltid et eventyr. Leksjon 4. Festforberedelser. Jeg gleder meg til festen vår. Har du kjøpt noe festutstyr ennå? Ja, jeg har plukket opp noen dekorasjoner og snacks for å sette stemningen. Det er flott. Hvilket tema går det for? Jeg tenker på et morsomt tropisk tema med lyse farger og fruktige drinker. Det høres spennende ut. Tropiske temaer gir alltid en festlig stemning. Nøyaktig. Jeg vil at alle skal føle seg avslappet og kose seg. Jeg tar med noen spill for å holde energien oppe. Perfekt. Spill er en fin måte å bryte isen og få alle med. La oss sørge for at vi har alt klart en dag i forveien. Leksjon 5. Kunstrestaurering. Noe falmet, men de siste årene har det blitt gjort en del arbeid for å få maleriene tilbake til opprinnelig utseende. Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan kunst kan bevares over tid. Ja. Restaurering bringer tilbake livfullheten og detaljene som kan ha gått tapt.
Jeg elsker å besøke gallerier og se forbedringene førstehånds. Det er utrolig å tenke på teknikkene som brukes i restaureringsprosessen. Definitivt. Hvert stykke har sin egen historie som fortjener å bli fortalt. La oss planlegge et besøk til en kunstutstilling som viser restaurerte verk. Det vil jeg gjerne. Det er alltid inspirerende å se kunsten revitalisert. Jeg kan ikke vente med å utforske historiene bak de restaurerte stykkene sammen med deg. Leksjon 6. Nye ideer. Det har jeg aldri tenkt på. Jeg skal prøve det. Noen andre tips? Sikker. En effektiv måte å vekke kreativitet på er å endre miljøet ditt. Det er interessant. Noen ganger kan et nytt perspektiv føre til nye ideer. Nøyaktig. Selv omorganisering av arbeidsområdet ditt kan inspirere til nye tanker. Det skal jeg definitivt vurdere. Jeg ønsker å holde tankene mine åpne for nye muligheter. Et annet tips er å ta jevnlige pauser for å rense tankene. Det gir mening. Korte pauser kan friske opp fokus og energi. Ja. La oss begge forplikte oss til å prøve disse strategiene denne uken. Jeg er spent på å se hvilke nye ideer vi kan komme med. Leksjon 7. Baseballunions historie. Baseballspillernes fagforening ble mer militant som et resultat av flomsaken i 1976. Det er et viktig øyeblikk i idrettshistorien. Hva skjedde egentlig? En rettsavgjørelse ga spillerne flere rettigheter og beskyttelse. Det må ha vært et vendepunkt for spillernes rettighetsbevegelse. Absolutt. Det ga dem makt til å gå inn for bedre forhold. Jeg elsker hvordan idrett kan reflektere bredere samfunnsendringer. Ja. Det viser viktigheten av å stå opp for sine rettigheter. La oss dykke dypere inn i dette emnet og lære mer om virkningen det hadde. Flott idé. Å forstå historien kan inspirere nåværende og fremtidige idrettsutøvere. Leksjon 8. Reiseopplevelse. Flott å høre. Leide du bil eller brukte offentlig transport under oppholdet? Jeg valgte offentlig transport. Det var praktisk og rimelig. Det er smart. Det er en fin måte å oppleve byen på som en lokal. Nøyaktig. I tillegg trengte jeg ikke bekymre meg for parkering. Jeg elsker hvordan offentlig transport kan ta deg til steder du kanskje savner ellers. Ja. Jeg oppdaget noen skjulte perler som jeg ikke ville ha funnet med bil. Det er det fine med å reise. Hver opplevelse legger til eventyret. Absolutt. Jeg vil definitivt bruke offentlig transport på min neste tur også. La oss planlegge vår neste reise sammen. Vi kan utforske mer. Leksjon 9. Byutsikt. De er låst ute. Alt de kan gjøre er å stirre på avstand på byens glitrende tårn. Det er et slående bilde. Det må føles frustrerende å være så nær ennå så langt. Ja. Byens lokke kan være ganske kraftig. Jeg kan forestille meg spenningen ved å ville utforske alt det tilbyr. Nøyaktig.
De levende lysene og energien trekker folk inn. Det er en påminnelse om å sette pris på det vi har tilgang til akkurat nå. Ja, og for å få mest mulig ut av mulighetene våre når vi kan. La oss planlegge en tur til en by der vi kan oppleve den spenningen på egen hånd. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg gleder meg til å utforske nye steder med deg. Leksjon 10. Internasjonalt samarbeid. Det er et alternativt sterkt merket samarbeid mellom uavhengige suverene stater. Det er et interessant konsept. Det fremhever kompleksiteten i internasjonale relasjoner. Ja, det er avgjørende for disse statene å samarbeide for gjensidige fordeler. Jeg er enig. Samarbeid kan føre til sterkere allianser og felles ressurser. Det er også et annet like grovt merket konsept som ofte spiller inn. Hvilken er det? Det handler om konkurranse, hvor stater kjemper om makt og innflytelse. Det er fascinerende hvordan denne dynamikken former global politikk. La oss gå dypere inn i disse ideene og utforske implikasjonene deres. Leksjon 11. Markedsføringsstrategier. Gå! Hva med digital markedsføring? Vi skal investere mer i sosiale medier, der publikum bruker tiden sin. Det er et smart trekk. Sosiale medier kan virkelig øke merkevarens synlighet. Nøyaktig. Vi kan engasjere oss direkte med kunder gjennom disse plattformene. Hvilke spesifikke plattformer tenker du på å fokusere på? Jeg tror Instagram og Facebook gir store muligheter for merkevaren vår. Jeg er enig. Visuelt innhold har en tendens til å fungere godt på disse kanalene. I tillegg kan vi kjøre målrettede annonser for å nå ønsket målgruppe. La oss lage en plan for å implementere disse strategiene effektivt. Leksjon 12. Hagearbeidshobby. Det er ganske avslappende. Hva med deg? Jeg har tatt opp hagearbeid. Det er en fin måte å slappe av etter en lang dag. Det høres fantastisk ut. Hva liker du å vokse? Jeg begynte med urter som basilikum og rosmarin. De er enkle å ta vare på. Det er gode valg. Friske urter kan forbedre ethvert måltid. Absolutt. Jeg elsker å lage mat med ingredienser jeg har dyrket selv. Hagearbeid er også en fantastisk måte å få kontakt med naturen på. Ja. Å være ute og pleie planter er veldig tilfredsstillende. La oss planlegge en hagedag sammen og dele tips. Leksjon 13. Møte utfordringer. Det tok lang tid før jeg innså at jeg måtte møte en av de største utfordringene i livet mitt, språkbarrieren. Det må ha vært tøft. Hvordan takler du det? Til å begynne med var det overveldende, men jeg begynte å ta språkkurs. Det er et flott skritt. Konsekvent praksis kan virkelig hjelpe. Ja, jeg fordypet meg også i språket gjennom filmer og bøker. Det er en smart tilnærming. Å engasjere seg i språket daglig gjør en stor forskjell. Jeg er stolt over fremgangen jeg har gjort, selv om det fortsatt er et arbeid som pågår.
Hver bit av innsats teller. Du bør feire prestasjonene dine. Takk. Jeg er spent på å fortsette å forbedre ferdighetene mine. Leksjon 14. Viktigheten av egenomsorg. Jeg har tenkt mye på viktigheten av egenomsorg i det siste. Jeg er enig. Å ta vare på seg selv er avgjørende for generell velvære. Det er lett å overse våre behov når livet blir travelt. Ja, men å prioritere egenomsorg kan øke produktiviteten og humøret vårt. Nøyaktig. Enkle ting som å ta pauser eller nyte hobbyer kan utgjøre en stor forskjell. Jeg har begynt å meditere, og det hjelper meg virkelig å slappe av og fokusere. Det er fantastisk. Jeg har hørt at meditasjon kan være veldig gunstig for å lindre stress. Det er det. La oss oppmuntre hverandre til å praktisere egenomsorg regelmessig. Absolutt. Å gjøre det til en vane kan føre til en sunnere livsstil. Leksjon 15. Bedriftsoppdateringer. Denne delen gir informasjon om nye forretningsavtaler og aksjemarkedet. Det høres viktig ut. Å holde oversikt over markedstrender er avgjørende for vekst. Ja. Å forstå aksjemarkedet kan hjelpe oss med å ta informerte beslutninger. Jeg er nysgjerrig på hvordan disse endringene kan påvirke investeringene våre. Vi må analysere dataene og tilpasse strategiene våre deretter. Definitivt. Det er avgjørende å holde seg oppdatert på markedssvingninger. La oss avtale et tidspunkt for å gjennomgå denne informasjonen sammen. God idé. Og samarbeidet vil hjelpe oss å få et klarere perspektiv. Jeg gleder meg til å dykke ned i detaljene sammen med deg. Leksjon 16. Morgenrutine. En time? Det er imponerende. Jeg slet med å komme meg ut av sengen så tidlig. Jeg forstår. Morgener kan være tøffe, spesielt hvis du ikke er morgenmenneske. Nøyaktig. Hva hjelper deg med å våkne og holde deg energisk? Jeg har startet en morgenrutine som inkluderer tøying og en lett frokost. Det høres forfriskende ut. En god start kan sette tonen for dagen. Det gjør det virkelig. Jeg prøver også å unngå skjermer den første timen. Det er en god idé. Det hjelper å fokusere på deg selv før du dykker ut i dagen. Ja. Jeg føler meg mer sentrert og klar til å takle hva som helst etterpå. La oss dele morgenrutinene våre og se hva vi kan forbedre. Leksjon 17. Viktig å pakke. Ja, jeg har pakket, men jeg er usikker på hva jeg bør ta med. Det er en vanlig bekymring. Hva slags tur skal du på? Jeg er på vei til stranden, så jeg vil være sikker på at jeg har alt jeg trenger. Ta definitivt med solkrem, en badedrakt og et håndkle. God idé. Jeg glemte nesten solkrem, det er så viktig. Ikke glem solbriller og en god bok for å slappe av ved vannet. Jeg skal sørge for å pakke dem. Noen andre forslag? Kanskje litt snacks og en gjenbrukbar vannflaske for å holde deg hydrert. Gode tips. Jeg skal dobbeltsjekke listen min før jeg drar.
Leksjon 18. Bedriftssentertjenester. Det er godt å vite. Er det andre tjenester tilgjengelig på forretningssenteret? Ja, de tilbyr utskrift, skanning og til og med bestilling av konferanserom. Det er praktisk. Det gjør det enkelt å håndtere arbeidsoppgaver på farten. Nøyaktig. De har også en datastasjon for de som trenger det. Jeg setter pris på å ha disse alternativene tilgjengelig. Det hjelper virkelig under turer. I tillegg er det fint å ha et rolig sted å fokusere på arbeidet. Jeg vil definitivt dra nytte av disse tjenestene under oppholdet mitt. God idé. Det vil gjøre opplevelsen din mye mer produktiv. Jeg gleder meg til å bruke alt forretningssenteret har å tilby. Leksjon 19. Middagsforberedelser. Virkelig? Hva med å lage middag til meg? Jeg har allerede gjort det for timer siden. Jeg har laget mat hele ettermiddagen. Wow, det er imponerende. Hva står på menyen? Jeg lager en deilig pastarett med friske grønnsaker og urter. Det høres fantastisk ut. Jeg kan ikke vente med å smake den. Jeg bakte også litt hvitløksbrød til det. Du gikk virkelig ut. Hvordan finner du tiden til å lage mat som dette? Jeg liker å lage mat, og det er avslappende for meg etter en travel dag. Jeg kan definitivt se hvorfor. Å spise hjemmelaget mat er alltid spesielt. Leksjon 20. Philadelphia-historie. Han flyttet til byen Philadelphia, hvor han jobbet veldig hardt. Det er interessant. Hva gjorde han der? Han ble en suksessrik skriver, noe som var litt av en prestasjon på den tiden. Det er imponerende. Trykkeri var en nøkkelbransje den gang. Ja, og det spilte en betydelig rolle i å spre informasjon. Jeg elsker hvordan Philadelphia har en så rik historie innen kommunikasjon og publisering. Absolutt. Det er fascinerende å tenke på hvor langt vi har kommet siden en gang. La oss utforske mer om Philadelphias historiske landemerker på vår neste tur. Flott idé. Jeg vil gjerne se hvor all denne historien fant sted. Leksjon 21. Matlagingsteknikker. Bør jeg røre i det mens jeg lager mat av og til for å unngå å sette seg fast? Ja, det er en god idé. Omrøring bidrar til å fordele varmen jevnt. Jeg har lagt merke til at noen retter kan feste seg til pannen hvis jeg ikke gjør det. Nøyaktig. Å holde alt i bevegelse kan forhindre at det skjer. Har du noen andre matlagingstips for å gjøre denne retten enda bedre? Å legge til en skvett olivenolje kan forbedre smaken og forhindre at den fester seg. Det skal jeg huske på. Matlaging handler om å lære nye teknikker. Absolutt. Jo mer du øver, jo bedre blir du. Jeg gleder meg til å prøve rådene dine i dag. Leksjon 22. Effektive studieteknikker. Absolutt. En ting som har fungert for meg er å dele studietiden min. Det er en flott strategi. Å dele den opp i mindre deler kan hjelpe med oppbevaring. Nøyaktig.
Det hindrer meg i å føle meg overveldet og holde meg fokusert. Jeg gjør det samme. Det er lettere å holde seg motivert når det er korte pauser. Ja. I tillegg lar det meg vurdere det jeg har lært mer effektivt. Jeg er glad for å høre det. Konsistens i å studere er nøkkelen til suksess. Sikkert. La oss dele studieplanene våre og se hvordan vi kan støtte hverandre. Det vil jeg gjerne. Vi kan bidra til å holde hverandre ansvarlige. Sammen kan vi nå våre faglige mål. Leksjon 23. Innkjøp av dagligvarer. God morgen. Har du noen gang prøvd å handle mat på nett? Ja, det har jeg. Det gjør prosessen så mye enklere og mer praktisk. Jeg er enig. Du kan sammenligne priser og finne gode tilbud hjemmefra. Nøyaktig. I tillegg sparer det tid når du ikke trenger å gå gjennom butikken. Hva liker du best med den? Jeg setter pris på å kunne lage en handleliste raskt og effektivt. Det er en smart måte å holde orden på. Jeg burde prøve det. Det burde du definitivt. Det er en game changer for travle timeplaner. Jeg gleder meg til å gjøre dagligvarehandelen mer effektiv. Leksjon 24. Kontraktdetaljer. For det første foreslår jeg å inkludere en klausul angående leveringstidslinjen. Det er en smart idé. Det er viktig å sette klare forventninger. Nøyaktig. Det kan bidra til å unngå misforståelser senere. Jeg er enig. Å ha en tidslinje gjør prosessen smidigere for begge parter. Hvilke andre klausuler synes du vi bør legge til? Kanskje en klausul om straff for forsinkede leveranser også. Det er et godt poeng. Det oppmuntrer til rettidig ytelse. La oss utarbeide disse klausulene og gjennomgå dem sammen før vi sluttfører. Høres ut som en plan. Jeg er glad vi er på samme side om dette. Leksjon 25. Sangskrivingsproblemer. Uten å betale låtskriveren kan det oppstå alvorlige problemer i bransjen. Absolutt. Foster håpet og tjene til livets opphold som låtskriver, noe som er avgjørende. Ja, og hvis låtskrivere ikke blir kompensert, undergraver det arbeidet deres. Det skaper en syklus der kreativiteten kan lide på grunn av mangel på støtte. Nøyaktig. Rettferdig kompensasjon er avgjørende for å opprettholde talent. Jeg setter pris på hvor viktig det er å anerkjenne og belønne artister. La oss diskutere måter å fremme rettferdig praksis i musikkbransjen. Det vil jeg gjerne. Støtte til låtskrivere er avgjørende for kunstformen. Sammen kan vi gå inn for positive endringer i bransjen. Leksjon 26. Energisparing. Absolutt. Vi bør også huske å slå av lyset når vi forlater et rom. Det er en så enkel, men effektiv måte å spare energi på. Ja, det er utrolig hvordan små handlinger kan føre til betydelige besparelser på regningene våre. Nøyaktig. I tillegg bidrar det til å redusere karbonavtrykket vårt. Høyere.
Vi har alle et ansvar for å være oppmerksomme på energibruken vår. Ja, og det er en vane vi enkelt kan innlemme i våre daglige rutiner. Sikkert. Jeg prøver også å koble fra enheter når de ikke er i bruk. Det er en god idé. De små tingene kan legge seg over tid. Absolutt. Det handler om å skape en bærekraftig kultur i hjemmene våre. Leksjon 27, etterutdanning. Opplæring og etterutdanning er så viktig i dagens arbeidsmarked. Absolutt. En universitetsgrad er ofte bare begynnelsen på livslang læring. Ja, det er viktig å fortsette å oppdatere ferdighetene våre for å holde seg relevante. Nøyaktig. Bransjer er i stadig utvikling, og vi må tilpasse oss. Høyere. Faglig utvikling kan føre til bedre jobbmuligheter. Sikkert. Det viser også arbeidsgivere at vi er forpliktet til vekst. Ja. Jeg tror å investere i utdanningen vår er en av de beste beslutningene vi kan ta. Definitivt. I tillegg kan det åpne dører til nye interesser og lidenskaper. Jeg gleder meg til å se hvordan utdannelsen min vil forme min fremtidige karriere. Leksjon 28, pakking for eventyr. Så, er du spent på turen vår? Kan vi ta med mat? Ja, det er jeg. Og ja, du kan ta med en liten mengde mat i en vannflaske, noe som er flott. Det er perfekt. Jeg vil pakke med meg litt snacks til reisen. God idé. Det vil holde oss energiske mens vi utforsker. Nøyaktig. Dessuten er det alltid hyggelig å ha noe å knaske på. Sikkert. Jeg skal fylle vannflasken med litt frukt og nøtter. Høres deilig ut. Jeg tar med noen granolabarer og kanskje en sandwich. Stor. Bare husk å ha alt pakket pent. Absolutt. Jeg kan ikke vente til eventyret vårt skal begynne. Leksjon 29, spenning for hjemmevitenskapsmessen. Jeg er veldig spent på å organisere denne Home Science Fair. Det kommer til å bli et fantastisk arrangement. Det høres fantastisk ut. Hvilke aktiviteter har du planlagt for det? Vi vil ha eksperimenter, demonstrasjoner og til og med noen interaktive stander som alle kan glede seg over. Wow! Det vil gjøre det virkelig engasjerende for deltakerne. Nøyaktig. Jeg vil at alle skal ha det gøy mens de lærer om vitenskap. Det er en flott tilnærming. Det er viktig å gjøre utdanning morsom. Jeg er enig. I tillegg oppmuntrer det flere til å bli interessert i vitenskap. Definitivt. Har du tenkt på noen spesifikke temaer for messen? Ja, jeg vurderer et bærekraftig liv, tema for å fremme miljøbevissthet. Leksjon 30, bryte dårlige vaner. Jeg prøver å bryte mine dårlige vaner dag for dag. Det er definitivt en utfordring. Jeg forstår. Hvilke spesifikke vaner fokuserer du på? Vel, jeg vet at jeg spiser for mye søtsaker hver uke, og det vil jeg endre på. Det er et godt mål. Å redusere sukker kan ha stor innvirkning på helsen din.
Ja, jeg føler meg bedre når jeg ikke overdriver søtsaker. Absolutt. Har du tenkt på sunnere alternativer? Jeg vurderer frukt og nøtter i stedet for godteri. Det er en god idé. De er deilige og mye bedre for deg. Jeg er enig. Det handler om å gjøre små, bærekraftige endringer over tid. Leksjon 31. Feiring av prestasjoner. Du vet, det er ingenting som er som følelsen av prestasjon når du er ferdig med et prosjekt. Jeg føler det på samme måte. Å fullføre noe gir en slik følelse av oppfyllelse. Ja. Det er som om alt det harde arbeidet til slutt lønner seg i det øyeblikket. Nøyaktig. Jeg tror det er viktig å ta et øyeblikk til å feire disse prestasjonene. Absolutt. Enten stor eller liten, hver prestasjon fortjener anerkjennelse. Sikkert. Det motiverer oss til å fortsette å presse oss fremover og takle nye utfordringer. Definitivt. Jeg elsker å reflektere over det jeg har oppnådd. Det inspirerer meg for fremtidige prosjekter. Samme her. Å se tilbake hjelper meg å sette pris på reisen like mye som resultatet. Nøyaktig. La oss fortsette å streve etter store prestasjoner sammen. Leksjon 32. Utforske historie. Har du noen gang tenkt på hvordan europeere utforsket og koloniserte store deler av verden? Ja, det er en kompleks, ofte urovekkende historie som vi må forstå. Nøyaktig. Mange kulturer ble påvirket av denne prosessen, og det er viktig å erkjenne det. Absolutt. Det er avgjørende å anerkjenne både prestasjonene og urettferdighetene. Sikkert. Historien lærer oss viktige leksjoner om makt og ansvar. Ja, og vi må lære av fortiden for å skape en bedre fremtid for alle. Jeg er enig. Å forstå denne historien hjelper oss å sette pris på ulike perspektiver i dag. Nøyaktig. Det er en påminnelse om at vi bør nærme oss historien uten unnskyldninger. Godt sagt. La oss fortsette samtalen og oppmuntre andre til å lære. Leksjon 33. Å møte frykt. Å være hjemme alene pleide å skremme meg noen ganger, men jeg er mye modigere nå. Det er flott å høre. Hva hjalp deg med å overvinne den frykten? Jeg begynte med gradvis å bruke mer tid alene, noe som bygde opp selvtilliten min. Det er en smart tilnærming. Å møte frykt i små skritt gjør ofte en stor forskjell. Nøyaktig. Jeg innså at jeg kunne klare meg selv, og det føltes styrkende. Absolutt. Hver opplevelse hjalp meg til å bli mer komfortabel med ideen. Nå nyter jeg faktisk litt alenetid. Det gir meg en sjanse til å lade opp. Det er fantastisk. Det er viktig å finne ro i ensomheten. Ja, og jeg er stolt over hvor langt jeg har kommet i å overvinne den frykten.